Førstemann til toppen for brura! I'm getting married right now. This is not the man for you. I admit, he's a great kisser. Nei, hør her nå, folkens, altså, det må jo bli omkamp. Ok, rematch on my home ground. Nürburgring. On the raceway? Å ja, the Nordschleife. Sylvia, vær så snill da. Nei, Sylvia! Sylvia! Bare stikker av og ta med seg Shelby og er jo helt ute. Ta deg sammen! Er det én ting faren min har lært meg, så er det at løpet er ikke kjørt før løpet er kjørt. My Norwegian friends, I'm Swedish. Let's build the insane version of your car. Roy Gunnarsen. Vi skal nå bistå tysk politi i jakten på en kjent norsk kriminell, så vi befinner oss i kode rød. Hva er kode rød for noe? App, app, app. Du, kan vi ikke gi oss noe? Lattelig å kjøre omkamp på den greien her. Good luck, both of you. If Lemmy says we race, we race. Kjør for kjærligheten, Roy! Kjør for kjærligheten!